vi ta med dere inn? Vi satser allikevel at vi får plass på design. I sånn jobb som jeg er, så blir det jo litt rituelt noen ganger man skal bli invitert for å holde en åpningsinnlegg på en konferanse, eller det er ganske liksom bestemt hva det er. Her var det jo helt motsatt. Jeg kunne sitte og lytte og lære og stille spørsmål og noe vi egentlig burde gjøre mye oftere for å bli litt klokere og litt mer bedre informert om hva som faktisk foregår. Da. Prosjekter som jeg har hørt om i dag er ganske viktige, fordi da handler det ikke bare om at vi burde samarbeide bedre på tvers, men hvordan er det vi gjør det? Da må vi være villige til å tenke litt annerledes rundt hvordan, altså dele ansvar med andre. Så jeg tenker at dette samspillet mellom virksomheter, både i offentlig og privat sektor, akademia, er veldig viktig. Å bygge de broene sterkere. Ikke ha forskning og høyere utdanningsinstitusjoner som liksom bare gjør ting fordi det er spennende akademisk å holde på med det, men også er opptatt av det samfunnsmessige avtrykket man setter, da, og hvordan man bidrar. Og det vi har diskutert her i dag er jo nettopp sånne prosjekter som har stor betydning for Norge. Men det kanskje aller viktigste bidraget er jo involveringen av studenter i prosjekter som foregår ute i virkelige virksomheter. Man tester ut ting, lykkes, feiler, lærer noe nytt. Og så gir det en kompetansebase som er veldig verdifull. Der spiller jo universitetene og høyskolene en kjemperolle i å løfte hele samfunnet egentlig på disse områdene. Og det er jo ikke noen grunn til at vi ikke skulle tenke sånn i Norge også. Og dette med maritim sektor og på en måte design av systemer som sikrer drift og som sikrer sikkerhet og som på en måte reduserer faren for ulykker og gjør at vi kan drive enda mer verdiskaping i næringslivet. Det er jo et område vi har god tradisjon på å være gode på i Norge. Og dette er jo et nytt skritt fremover, da, hvor dere har stilt i midten, tenker jeg, for noe som er veldig spennende på det området og driver liksom fram de nye løsningene.